Hej, det er Niels. Ja, det er jo fint. Hvordan går det med dig? Altså, hvor? Nej, jeg har bare været hjemme af. Nej, jeg er ikke klar med fint. Du har ikke alltid rett. Nej, jeg har ikke snakket med han. Nej, hva snakker du om? Hvem har sagt det? Jeg har ikke gjort det. Nei, jeg vet ikke hvem han er. Det er ikke det, jeg vet ikke hva du snakker om. Nei, jeg hører ikke hva du sier. Jeg hører ikke hva du sier. Hallo, hva er det?